folkens! Velkommen tilbake til en ny video på kanalen. I dag skal vi teste slushmaskinen, og det gleder jeg meg veldig til. Jeg kjøpte slushmaskinen på ekstraleker.no, tror jeg det het. Rundt 700 kroner med frakt, så den var jo ikke litt billig. Men utifra fra rating så skal vi den her være veldig bra. Før jeg starter videoen, er det ny. Gjerne abonner, får jeg 30 000 abonnenter før 2020, så skal jeg ta en tatuering som dere bestemmer hva er. Dere skal være med å bestemme hva det er. En annen ting er at jeg har tenkt litt på om jeg kanskje skal lage en video der jeg bare spiser slush i 24 timer. Og hvis du er enig, så gjerne like videoen. Får vi 1000 likes, så vet du at dere er interessert i det, og da gjør jeg det. Kommenter gjerne i kommentarfeltet også hvis dere vil at jeg skal gjøre det. Den videoen her kommer egentlig ganske forsinket, fordi jeg har en ganske så syk katt liggende der nå. Det viser seg at Sam har blitt forgiftet, mest sannsynlig forgiftet, siden han reagerer på medisinen og på bedringens vei nå. Så han har hatt veldig mye smerter og veldig vondt, og da sier det seg selv at jeg ikke kan prioritere å lage videoer når katten min er syk. Nå ligger han her, skal få sin nye dose medisin, og så regner jeg med at det blir bedre med han etter hvert. Det er ikke gøy å se at han har så vondt, og man hadde han klart nesten ikke gå før han skrek. Heldigvis så går det jo så mye bedre med Sam, og det er positivt. Hvis ikke, så vet jeg ikke hva jeg hadde gjort, ass. Nå tenkte jeg at jeg skulle vise frem slushmaskinen, og hvilke slush jeg skal teste. Jeg har nemlig kjøpt denne slush puppy makeren, som sagt. Det står at det skal ta ca. 15 minutter å lage 1 liter med slush, men se her, folkens. Dette er faktisk dag nummer 2, altså når jeg sitter og redigerer videoen, for jeg ser det at når jeg skal vise frem ting i videoen, så er det flere klipp som har forsvunnet fra kamera. Skjønner dere ikke hvor det har blitt av, så jeg tenkte jeg skulle bare ta og vise det på nytt, sånn at dere får sett hva jeg egentlig skulle vise i videoen. Det jeg skal vise dere er selvfølgelig slushmaskinen som jeg har kjøpt. Nydelig. Men det er ikke bare det. Jeg har kjøpt original brain cooler til slushmaskinen som vi skal teste i dagens video. Dette er mango, sugerør, kopper, ekte ordentlige brain cooler kopper og sånn der til å ha på krusa. Kjøpte også en brain cooler kanne som du skal blande denne sirupen ut i. Heller først opp den, og så blander du det sirupet med 4 liter vann. Og da blir det 5 liter du har til slush. Så bare rister du den, og så beholder du den i kjøleskapet frem til datoutgangen. Jeg mener det var juni, den går ut på dato. Men det er den ærlig original brain cooler som den bruker på vanlige slushmaskiner. Nå skal det sies at slushmaskinen kostet ca. 700 totalt. Og alt det greiene jeg har kjøpet her kostet også 700 kroner. Her har jeg forresten blandet ut cola. Vanlig cola, sånn sirup-cola liksom. Ikke vanlig cola, men sirup-cola. Det fikk dere dessverre ikke sett i videoen hvordan jeg gjorde det, da klippet forsvant. Men det er da blandet ut med vann, sirup og 4 liter vann og ristet det. Og så beholder jeg dem i kjøleskapet. Nå går vi over til klippet der vi begynner å styre med den maskinen, og vi skal lage slush. Så bak her, på maskinen, så har du sånne ting som bare drar opp. Så ser jeg at du kan ta opp den der også. Det første vi skal gjøre er å starte maskinen med å sette den inn i strøm og sånt. Det ser ut som du skal fylle den der med isbiter. Så, ja. I did not know. Sånn. Da har jeg fylt den der med sånn cirka halv med is, den som er oppe der. Dette er forresten klistremerke som du kan klistre på hjørnet. Vi skal tilsette salt. Den her skal fylles med salt og tilsettes oppi der vi har isbitene. Men, har vi sin salt? Oi, ok. Så vi kan, hvis vi lar den stå på, så står det øverst her. Jeg vet ikke om dere ser det så godt. Så står det ice and salt. Så du skal helle isbiter og salt oppi der. Kan det være at jeg tok litt mye is, jeg da nødt til å se hva om. For jeg fylte jo hele begeret jeg med is, men det spiller min rolle. Jeg har bare sånne der ganske så svære biter med salt, men det går sikkert helt greit. Sånn. Oppi der, som dere ser det står ice og sånt. Så skal vi lukke denne igjen. Og så skal vi helle 40 ml med vann. Det er 0,04 dl. Det er dritfint da. Ok, nå blir jeg litt sånn, synes jeg det er litt fakta. Du skal først ta is, og så skal du ta salt, og så skal du ta vann, og så skal du ta is, og så skal du ta mer salt. Men det er sikkert derfor den her skal stå på. Fy faen! Jeg tror ikke det skal være så mye fikkert. For mye is du har. Ja, jeg har ikke følt bruksanvisningen riktig, tydeligvis.
Så tar jeg på litt salt etter jeg har tatt opp isbitene på nytt. Vann, jeg vet ikke om det er 4 milliliter en gang, yes. Og så skal man etter planen begynne å helle opp i den der greia, sirup-greiene. Tilsett mer isbiter og salt når nivået faller. Jeg tenker vi bare lar den gå nå i 15 minutter, og så får vi se hva som skjer oppe der. Men etter hvert så skal du fylle med mer is og isbiter, så det er jo ganske mye jobb da. Men vi lar den bare stå der nå et kvarter og ser hva som skjer, om det blir noe eller ikke. Da er den ferdig, og nå skal jeg prøve å ta litt sånn slush opp i kopp. Og da skal du putte den på andre siden, for da skal den gi deg dispenser. Ok, folkens. Nå må vi smaksteste greiene her, se. Det ser ut som slush, da. Jeg synes det bare var litt sånn mye ekstra arbeid for det der. Vi bytte på isbitter, salt, isbitter, salt, isbitter, salt. Det hadde vært bedre hvis du bare hadde opp isbitter og salt en runde, og så låte det gå, liksom. Mm, men det gikk ikke. Du måtte ta av mer og mer. Men det har jo blitt en form for slush oppi her. Og det ser jo ut som den originale. Nå skal jeg sette på den. Se her. Jeg synes det var dritkul, jeg. Dette er noe jeg kunne tenkt meg sikkert å bruke på fest. Men det tar litt tid. Jeg smaker. Nå fikk jeg veldig mye saft. Det er originalsmaken, hvertfall. Det er det jo. Det smaker. Jeg kunne tenkt å ha litt mer fastere. Det ble ganske mye saft oppi. Men så kostet ikke den 12.000 da, men det kostet 700. Hva er det til 12.000 da? Det originale. Får du til 12.000. Mm. Jeg synes det var god, jeg. Det er den helt originale smaken, ja. Og den funker jo, ja. Men jeg tror at når den står litt lenger, så tror jeg det har blitt enda mer bitter av. Ja. Kanskje mer isbitter oppi. Ja, hvis jeg hadde tatt mer isbitter og latt den stå enda lenger, så tror jeg det hadde blitt mye bedre slush, men funka. Det er nok ikke noe jeg kommer til å bruke ofte, det er det nok ikke. Men kanskje en gang i ny og ned. Verdt pengene, ja. Den har jo verdt pengene selv om det er litt styr med det. Men jeg synes det var kul, jeg. Ok, folkens. Litt vanskeligere å vaske det, vil jeg tro, men man finner vel ut av det også. Ok, folkens, det var dagens video. Husk å slenge en like for å sjekke ut pondene siden han joinet inn her. Gjør det, ja. Og så snakkes vi i en annen video om ikke alt for lenge. Ha det godt!